Hei alle sånne, kom tilbake til en helt ny video her på kanalen, og i dag så kjører vi på med episode 2 av Pixelmon sammen med Tobias Fotnes. Wow! Og bare sånn for å ha sagt det, så bra feedback på forrige episode, men kunne vi greide en 250-300 tommler opp denne episoden her, så har jeg blitt kjempeglad. Alt det, husk å abonnere for flere episoder, og share this fucking video for some love, ok? Vi kjører på. Vi har noen mål, har vi ikke det? Vi har noen mål i dag. Nå står jeg med en nugget i hånda, jeg vet ikke hvorfor det. Det ser mye bedre ut som Pokéball. Jeg som har gått tom for Pokéball, så jeg kan stå med noe annet fett. Siden jeg har nemlig, dere får se et klipp nå, at jeg fant en Masterball på bakken. Og en Pokéball. Pokéballen tok jeg ikke med, men Masterballen tok jeg med. Ok, så dette her har ikke facecam, folkens, men jeg er på veien hjem. Jeg fant denne her, Incense, fra en vanlig Pokéball, og så fant jeg Masterballen her. Denne her skal jeg plukke opp nå. Tobias er i TS, men han snakker ikke. Det er fordi jeg er sint. Ja, og vi planlegger egentlig en episode, så beklager. Men så, der! Det var en masterball, men man får ikke masterballen da. Det jeg fikk var et attack, dynamic punch. Åja, så du fant en masterball på bakken? Ja, det stemmer. Åja. Så da setter vi over til episoden igjen. Uansett når jeg kommer til å legge inn dette klippet. Vi snakker så, folkens. I Pokéballen fikk jeg en pure incense. Jeg vet ikke helt hva det er enda. Nei, jeg er ikke helt sikker selv, vet du. Men i Masterballen da, som ikke var en Masterball som jeg fikk i hånda, men jeg fikk noe annet, jeg fikk et attack. Det som ikke er musikkdisk, og det er Dynamic Punch. Vil du se på den, eller kompis? Ja, vi kan bytte da. Jeg sender deg den her. Hva er dette her? Nei, faen, det ruller jeg. Kastet ball, jeg. Ja, der nede ligger den da. Der nede ligger den. Ta... Hva er det? Får jeg... Vær så god. Takk. Dynamic Punch, ja, det ser ut til å være et raid. Jeg vet ikke helt hvilken type det der er, jeg. Nei, det vet ikke jeg. Det har noen fargekoda greier, som sagt, så det blir interessant, da. Jeg tror at vi bare gjør sånne ting som vi alltid har gjort, at vi tar og bare share alt av Pokestuff i denne chesten der, så får vi gå gjennom ting. Og bare gi hverandre det vi trenger. Det gjør vi, vet du. Men måla, det var det egentlig vi skulle snakke om. Ja, måla er da for denne episoden, folkens, det er at vi skal, eller jeg i hvert fall, mangler jo fortsatt to Pokémon. Så jeg skal jo ut og fange Pokémon. Og så skal vi få inn noen ressurser, sånn at vi kan bygge en arena og ha den episke battlen vår i slutten av dagens episode. Jopp. Herregud! Hæ? Sangus! Den var jævlig fett! Tangus? Sangus! Z-A-N-G-O-O-S-E. Å herregud, jeg må jo bare... Jeg vet ikke hva det er. Nå må jeg bare gå og selge noe greier, så jeg kan kjøpe meg Pokéballs. Pure Incense. Hør nå, altså! Jeg får ikke... La oss sjekke om Pure Incense kan selges. Den har bare vært 100, den. Ja, da er det ikke verdt, ass. Nå har jeg... Laget meg noe nydelige greier. Jeg har en pickaxe. Jeg har en øks. Jeg har litt torches. En Snorlax? Nei! Hva er det med deg og disse her lucky finds'a dine? Det skjønner ikke jeg meg noe på. Nå har jeg egentlig bare skaffet det vi trenger for å starte mininga etterpå. Da er det, det er bra. Så da tror jeg egentlig at jeg skal gå ut på jakt og prøve å finne Pokéballs, ja. For at det er det jeg vet at det ikke alltid er Pokéballs man får, men hvis jeg får det, så er det free Pokéballs til meg, da. Det er det. Så da gjør jeg det mens du finner din Pokémon. Jeg prøver å finne meg noen Pokéballs. Og nå fant jeg en village, jeg også! Gjør du det? Er det den samme? Er det noen farm i farmen? Du har rettet noen farms, har du ikke det? Har du ødelagt noen farms? Jeg har ødelagt hele farmen. Ok, så det finner jeg fint ut, da. Eller tatt ned, liksom... Tatt alt vi trenger, da, for å plante. Her er det to sykehus, da. Ok, jeg har fått masse brød og gull og sånn inn i en kiste her i den der villusen. Ta det med, robb dem. Vi er pirater. Jeg tar med bokhyllene dem, så jeg, siden de er sjeldne, de. Jeg bare tar alt igjen, da. Vi bare tar med bokhyllene, det er viktig. Jopp! Sørg for at det er en Harry Potter-bok der også. Og det er en station her, sånn der healing station. Kan jeg plukke opp de, eller? Jeg tror ikke det. Det ville vært oppe da, jeg plukka, jeg tok og mina, da fikk jeg en aluminium plate. Hva nå enn det brukes til? Det kan være et mysterium for oss alle. Så jeg tror jeg bare går og robber alle andre steder her også. Gjør det. Bare ta med alt du finner. Vi har ikke bruk for dette stedet, så brenner jeg den ned. Du har tatt farmen, var det sånn? Ja. Siden det er ikke noe på farmen her.
Da har jeg vært der. Tror du det? Da er ikke du langt unna. Jeg tar med pumpkins, jeg. Og du har tatt noe fra en chest ved en sånn der fyr? Ja. Ok, nå skal jeg ta det på den minionplaten her sånn. Jeg ødelegger dette sykehuset. Egentlig, jeg vet ikke om det egentlig er så lurt. Jeg tenker om vi går forbi her og trenger noe. Nei, ikke... Du kan bare ta med fra, alt. Fra og med nå, så skal jeg ikke ødelegge healing stations. Men det betyr ikke at jeg ikke kan prøve å ta trading stations. Da er vi ved nærheten. Da prøver jeg å ta den her. Da er du i nærheten av meg nå, da. Jeg plukket den opp, blue vending machine. Ja, jeg fikk dieball! Oh my god, altså. Jeg plukket opp blue vending machine, bro. Og så har jeg blue pokeball rug. Altså, og en trash can. Det er viktig. Jeg tror vi er i nærheten av hverandre, altså. Så tar vi opp disse bokhyllene her, siden det er veldig viktig, som jeg sa. Oi, fader, det er en... Hva er dette? Nå er det en sånn skummel skog. Herregud, hva er dette her? Pikachu! Du, jeg fant sånne der glinsende, sånne der, masse sånne sparks, det er sånne stjerner, og så høyreklikket, så fikk jeg en... dive. Dive? Ja, da er det en usynlig pokeball. Nei, har du fått dive? Jopp. Er det en HM? Bare se på det. Det er en HM10. Da kan vi dele den. I helsike, hvor er jeg nå? Nå er jeg en sånn... Åh, yes! Den her fant... Åh, herregud, hva er dette her? Gjett hvor jeg er nå. Jeg har funnet en bygning, en sånn der ødelagt måte, sånn der... Hva faen heter det da? Sånn der... Nei, har vi funnet hverandre igjen? For det har jeg jo! Sånn der ødelagt, sånn der stort hus? Ja, skal vi telle hva det er? Hva er det? Økelsesbygning, der er du jo! Hvor er du? Oh my god! Hvor er du? Bak der, der, foran, her! Jo! Aha, jeg ser deg ikke! Se meg! Her i vannet! Jeg ser deg ikke. Du er så blind. Her! Er det mulig? Alla, hva skjer da? Skal vi gå innom her, eller? Vi går innom. Hva faen vil du? Det er en kar her. Vent da. Nå er vi gærne. Bare gå rett gjennom. Første mann. Oi, hva faen skjer? Herregud, hva skjer her da? Jeg så hva som var på toppen. Åh, Gengar! Japp. Oh my god, så stor han er! Nå dør Parasacken min. Det er greit. Gengar er på toppen, og det er en usynlig... Det er en usynlig... Ball? Pokeball. Åh, den er rød! Gengar! Er den rød? Jeg ser at han er litt sånn annerledes. Der er du også. Fight han! Fight han! Jeg zoomer på deg. Jeg claimet loot herfra. Jeg zoomer på deg. Jeg fikk en Figgy Berry. Hvordan er det jeg skal fighte denne? Det går ikke, jeg har ikke noe som er sterkt nok. Hvilket level er den? Det ser jeg ikke. Ja, men du har jo ikke ball da. Nei, så hvis jeg dreper den, så dreper jeg den. Men det må du ikke gjøre, stakkars Gengar. Ah, jeg stikker! Nå løpte jeg. Det var elefanter i luftet her. Hvor er det du er nå? I byen. Er du klar? Oh my god, god morgen! Folkens! God morgen alle sammen! God morgen, far og mor! God morgen, lille søster! God morgen, storebror! Ok, ja. Nå har solen stått opp, og vi skal battle. Har du valgt Pokémonen din, egentlig? Pokémons er på G. Jeg tror jeg bare bruker de nyeste, siden det er ikke noe vits å bruke starting-Pokémonen, for så vidt. Du har jo mer enn meg nå. Ja, min er i level 14, faktisk. Men jeg synes at du skal bruke de tre du plukket opp når... Ja, de jeg hadde tenkt å battle med. Ja, eller de du liksom plukket opp først. Tre første. Ja. Ok, så her har vi da vinneren, og så har vi taperen. Det er en siste som vi får. Og vi har to forskjellige premier egentlig, da. Det er egentlig bare to forskjellige premier, alt sammen. Så det er egentlig bare GG well played for begge to. Vi skal selvfølgelig ha noen straffer etter hvert, om vi så må kaste vår beste Pokémon, eller hva den er. Men det skjer ikke i denne battlen. Det er da neste battlen, siden vi har akkurat begynt å få kommentarer fra dere. Så vi skal begynne å lese de til neste episode. Så, her er det da en vinner. Skal vi se, vinneren får da en stack med pokeball, en ultraball, men bare en ultraball, så det vil si at han kan misse på den ultraballen. Men det er jo stor sjanse for at han får en pokeball. En stack med mat, mens taperen får da bare en halv stack med pokeballs og en halv stack med mat. Det er egentlig ikke noe dårlig det heller, så det her er egentlig bare GG well played. Men, pokeballs, det trenger vi altså. Det er veldig viktig å vite det, at vi får ikke lov til å selge ultraballen. Nei, nei, nei. Den skal brukes.
Jeg vet ikke om det går brukes. En gang. Å selge ultraballen gjør at du får cash, så det blir en slags cheat. Men hvis du bare har én ultraball, så er det liksom ikke så big deal, mente vi da. Det er sånn vår vurdering. Ja. Så, er du klar for dette her? Jeg er klar. Jeg er så klar. Åh, jeg er så klar på okay. battle. Dette her blir okay. mest episke. 3, 2, 1. Ah! Perfect, yo. Ok, er du klar? Accept. Boom. Ok, slow bro mot Paraset. Du har et mye... Ok, dette blir interessant, ass. Perfect. Hva skjedde nå? Ok, waiting. Åh, du tok livet. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Du går hardt inn, ja. Ja, jeg går rett inn for den, altså. Boom! Åh, crap, ass. Åh! Kom igjen, ok, okay. Vi går på samme løpe. Kom an. Åh! Du har ikke sjans, mann! Nei, nå dør jeg, ass! Du har ikke sjans! La oss prøve denne nye... her. Ah! Åh, nei! Yes! Da må vi bare kjøre på med neste. Kjør på med Pokémon nummer to, come on! Åh, dette her går ikke bra, vet. Nå er jeg spent på hvem det er, ass. Åh, dette her går ikke bra, vet. Jeg er veldig usikker på dette her. Hvem var neste? Quagshire? Ja. Oi! Han er dritkul! Åh, nå står jeg midt i han, da! Boom! Oi, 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 det der tok ikke mye. Oi, oi, oi! Jo, da. Oi, oi, oi! Er du klar for det her? Skal vi se, jeg får det. Åh, der kommer Pharaohen min! Herregud, nå kommer Air Strike! Herregud, Pharaoh! Gå ut av banen! Ta den dritten nå! Nei! Der er han ferdig! Ok. Kom at me! Er du klar for nummer to? Er du klar for nummer to? Er du klar? Boom! Ashes! The Snorlax! Fuck you! Oi, oi, oi! Fuck you! Å, herregud! Ok, kom igjen nå, ta den jævelen! Nei! Ja! Ja! Nei, nei, nei! Da er det på tide, ass, Kadabra! Nei, oi, hva gjorde han nå? Det var feil. Det er på tide å vise han hvordan man gjør ting. Teleport, den motherfucker! Attacken min funker! Hva skjedde nå? Det skjedde jo ingenting. Funker attacken min? Det gjorde ikke det! Er det den, kanskje? Hva gjorde jeg nå? Jeg gjorde ingenting. Come on. Ja! Ash, ass! Hva har du tenkt å gjøre med det? Boom! Jeg har tenkt la... Kinesis! Fuck you! Det skjer jo ingenting! Du sover, mann! Det skjer jo ingenting! Du sover! Sover jeg? Fuck... Ja, jeg har fått dette sove! Jeg sover fortsatt! Ja! Ah! Ja! Nei! Jeg vant! Yes!